Hei og velkommen til modul 6, digitalt vurderingsarbeid i IKT-MOOC. I denne oppgaven så skal vi jobbe mye med vurderingsarbeid. Vi skal jobbe med tekniske løsninger og vi skal jobbe med pedagogiske løsninger. Men vi skal nok først og fremst snakke om videofeedback på elevarbeider. Først så skal du begynne med å lese en artikkel om videofeedback, som vi starter modulen med. Laget av Petter Mathisen, professor ved Universitetet i Agder. Så har vi fire praktiske oppgaver. Den første, den heter digital vurdering i Word, og der skal du vise hvordan du setter inn merknader, uthevinger, spor, endringer og sånne funksjoner, digital rødpenn, i Word, slik at du kan åpne et Word-dokument, gi til feedback og gi tilbake til eleven. Så er det jo sånn at det er ikke bare Word som brukes ut i skolen, derfor har vi omtrent akkurat den samme oppgaven knyttet til digital vurdering i Google-dokumenter. Men de to programmene er litt forskjellige, så man gjør det på litt forskjellige måter. Derfor vil vi også at dere skal prøve å gjøre tilsvarende feedback-oppgaver i Google-dokumenter. Så går vi over på videobasert tilbakemelding. Vi tror at videobasert tilbakemelding er med på å øke kvaliteten på det som blir gitt til eleven, samtidig som vi effektiviserer prosessen og strømlinjeformer dette her bedre. Det vil si at du som lærer klarer sikkert å si ting raskere enn hva du klarer å skrive det ned. Og har du en begrenset tidsbruk på hver enkelt elev, så kan du sannsynligvis gi mer feedback hvis du gjør det med video enn hvis du gjør det skriftlig. Modul 3, den handler om når du får digitale innleverte oppgaver fra elevene. Du får inn for eksempel et Word-dokument, og så kan du ta en screencast, altså et videoopptak av skjermen, der du kommenterer oppgaven samtidig som du retter den som du ellers uansett ville gjort. Og så lagrer du denne filmen, og så gir du den tilbake til eleven, sannsynligvis i et LMS. Oppgave 4 er egentlig akkurat den samme oppgaven, men der tenker vi at du har fått inn et papirbasert innlevering fra eleven. Du har et papir, og hvordan for eksempel en matteprøve. Hvordan gjør du en videobasert feedback? Jo, det gjør du med et sånt webkamera, der du kan gi en tilbakemelding til eleven på video, samtidig som du uansett retter den som du ellers ville gjort. Til slutt i denne modulen så ser vi på hvordan du effektivt jobber deg gjennom elevbesvarelser i et LMS, og vi ser også plagiatkontroll, hvordan man kan oppdage om elevene har fusket på oppgaven og kopiert for eksempel en oppgave fra internett.